Ja, da var det igjen en glede for meg, Ivar Helmersen, å ønske deg, kjære lytter, velkommen til sending nummer 2 i serien om den troendes sikkerhet. Vi har jo kalt dette for en gang i Kristus for evig. Og det var noe av det vi så på i den første sendingen. Vi så på dette skal aldri fortapes, vi så på uttrykket nåde gjennom tro, og vi så de troendes trygghet i Romerbrevet 8, og vi stanste også for uttrykket som vi har i Romerbrevet 5, meget mere. I denne sendingen så skal vi stanse for vissheten, vi skal stanse for i Kristus, vi skal se på lemmer, på legeme, evig liv eller ikke evig liv. Vi skal se på dyktighet eller prestasjon, visshet eller uvisshet. Det er det vi skal prøve å dekke i denne sendingen. Og vi begynner med det som har med visshet å gjøre. Når det gjelder de troendes evige sikkerhet, så kan ikke den bli fullstendig, hvis vi skal samtale om det, uten at vi tar med den hellige ånds tjeneste i denne betraktningen. For den hellige ånd er selve garantien for at hver sann troende vil nå himmelen til slutt. Vi vet jo at ethvert Guds barn har den hellige ånd, den får de i gjenfødelsen. Ja, Romerbrevet kapittel 8, vers 9 sier det slik, men om noen ikke har Kristi ånd, da hører han ikke Kristus til. Jesus lovte disiplene i sin avskjedstale, da han snakket om den hellige ånds komme, så sa han at sannhetens ånd skulle være i dem, Johannes 14, 17. Og Paulus, han minner oss om at vårt legeme, det er et tempel for den hellige ånd, 1. Korinterbrev. Kapittel 6, vers 19. Når først ånden tar bolig i en som kommer til troen og blir frelst, forblir han, altså den hellige ånd, der for evig. Da frelseren ga løfte om åndens komme, sa han, og jeg vil be Faderen, og han skal gi dere en annen talsmann for at han skal være hos dere. For hvor lenge da? Jo, for evig, står det. Johannes 14, 16. Altså, jeg vil be Faderen, sier Jesus, og han skal gi dere en annen talsmann, for at han, altså den andre talsmannen, den hellige ånd, han skal være hos dere for evig. Dette er et betingelsesløst løfte. Det er ingen betingelse knyttet til det. Og det har ingen antydning til at ånden skulle kunne bedrøves bort. Den hellige ånd er gitt den kristne som et seil. Hør hva det står i 2. Korinterbrev 1.22. Han har også satt sitt seil på oss og gitt oss ånden som pant i vårt hjerte. Ja, Efeserbrevet 1.13 holder fram samme tanken. I ham har også dere, da dere kom til troen, fått til innseil den hellige ånd som var lovt. Seilet taler om eierforhold, ikke sant? Og det taler om også sikkerhet. Enhver som har ånden er Guds eiendom. Meningen her er den samme som ved brennmerkning, om jeg kan bruke det, av kveg eller fargemerking av sauer. Å gjøre det, det er jo for å identifisere eieren. Som seilet er den hellige ånd garantien for Guds barns evige bevarelse. Ja, Efeserbrevet 4.30 sier det sånn, og gjør ikke Guds hellige ånd sorg, som dere har fått som seil, for hvor lenge? Jo, står det, til forløsningens dag. Forløsningens dag er tiden da vi mottar vårt herliggjorte legeme. Like så sikkert som at vi har seilet, er det sikkert at vi vil nå himmelen til slutt. Den hellige ånd er også gitt Guds barn som en pant eller depositum. Han har også satt sitt seil på oss og gitt oss ånden som pant i vårt hjerte, står det i 2. Korinterbrev, kapittel 1, vers 22. 2. Korinterbrev 5.5 sier, men han som har satt oss i stand til nettopp dette er Gud som har gitt oss ånden som pant. 2. Korinterbrev, kapittel 5, vers 5. Som garanti er den hellige ånd
et Guds løfte til den troende om at den fulle arv vil følge senere. Når vi er frelst, er vår sjel og ånd forløst. Men vi befinner oss fortsatt i legemer som er underlagt sykdom og død. Vårt legemes forløsning og vårt hjem i himmelen hører fortsatt fremtiden til. Men åndens garanti gjør den absolutt sikker. Dette gjør Paulus veldig klart i Efeserbrevet kapittel 1, vers 14, hvor det står slik: «Den hellige ånd som var lovt er pante på vår arv, inntil eiendomsfolkets forløsning, til Guds pris, eller til pris for Guds herlighet.» Et annet bilde som ble brukt i forbindelse med ånden er første grøde. I det gamle testamentet offret bonden en håndfull av den tidligste modne kornet til Gud, i takknemlighet for den avling som vil bli høstet. Paulus han ser en åndelig anvendelse av dette når han i Romerbrevet 8:23 sier: «Ja, ikke bare det, men også vi som har fått ånden som første grøde, også vi sukker med oss selv, mens vi lengter etter vårt barnekår, vårt legemes forløsning, ånden som første grøde.» Vi har allerede fått åndens første grøde som seil, men vi lengter etter at den fulle frukt av hans tjeneste i vårt liv skal bli virkeliggjort, det vil si vårt legemes forløsning. De som har åndens første grøde lider på en spesiell måte. Det står i Romerbrevet 8:23 at vi sukker med oss selv, mens vi lengter etter vårt barnekår, vårt legemes forløsning. Ordet «men» i Romerbrevet 8:17 uttrykker ikke en mulig ildprøve for bare noen få utvalgte, men en uunngåelig privilegium for alt Guds folk. Vi blir frelst i håpet. Håpet om evig liv sammen med Herren i himmelen, men det finnes ikke noe element av usikkerhet i dette håp, fordi det er grunnet på Guds ord, som er det sikreste som finnes i universet, altså Guds ord. Det finnes ikke noe mer som er sikker enn det. Gud har talt, det Gud har sagt, det vil skje. En annen side av åndens tjeneste som vi også må ta med, er salvelsen. I 1. Johannes brev, kapittel 2, vers 27, skriver apostelen Johannes slik: «Og den salvelse som dere fikk av ham, den blir i dere. Og dere trenger ikke til at noen skal lære dere, men som hans salvelse lærer dere om alle ting, så er det også sannhet og ikke løgn. Bli i ham, slik som den lærer dere.» Salvelsen som det refereres til her gjelder åndens læretjeneste, den evnen han gir de troende til å skille mellom sannhet og løgn. Jeg vil at du skal ta, og så skal du streke under ordet «blir i dere». Salvelsen kommer ikke for så å gå igjen. Den forblir i Guds barn, fordi den hellige ånd gjør det. Det finnes ingen antydning her om at den sanne troende kan forspille eller miste sin frelse. Den hellige ånd garanterer at vi med tid og stunder vil motta vårt herliggjorte legeme. Vår evige sikkerhet og den hellige ånd henger sammen. Bare dersom den hellige ånd kunne svikte, kunne vår sikkerhet svikte. Ja, vi skal se også på det uttrykket «i Kristus». Så snart noen tror på Herren Jesus Kristus, hva skjer så? Jo, da er han i Kristus. Flytter altså ut ifra alt det som Adam og fallet står for, og så flytter du inn i Kristus og det han står for. Du får del i det Kristus har gjort for deg på Golgata ved troen på ham. Så flytter du inn i det, i Kristus. Dette henviser til den stilling og den gunst Gud gir ham, altså den troende. Herren ser ikke lenger på ham i hans uverdighet. Nei, nei, men nå ser Herren ham kledd i all Kristi verdighet. Veldig fint. I Kristus var den troende forutkjent, utvalgt og forutbestemt, før verdens grunnvoll ble lagt.
Dette var selvsagt før han hadde rukket å gjøre hverken godt eller ondt. Siden Gud er allviten, så kjente han på forhånd til alt det den utvalgte noen gang skulle komme til å gjøre. Og allikevel utvalgte han ham, og forutbestemte han til å bli likedannet med sin sønn for evig. Dersom en troende noen gang kunne miste sin frelse, ville det Herren hadde bestemt ikke skje, og hans valg ville ha vært en feiltagelse. Men det er umulig, ikke sant, for at Gud kan ta feil, det vet vi jo. Det Gud har sagt, det vil alltid slå til. I Kristus er den troende tilgitt, ja, han er benådet, forløst og fri fra all fordømmelse. Hvis hans vedvarende frelse er avhengig av hans gjerninger, da måtte Gud ha tilbakekalt de goder han hadde tildelt uavhengig av personlige egne fortjenester. Faktum er at de, altså de goder som Herren gir, de blir gitt på tross av at det er et hav, ja, det er et vel av det motsatte som taler for at vi kanskje ikke har fortjent den gunst og den godhet som Herren viser oss. Men han viser oss den allikevel, og det er av nåde, ikke sant? Vil Gud forandre sin vilje i denne sak? Nei, det er vi sikkert enige i. Det er umulig. I Kristus så er den troende. Han er rettferdig i sin stilling innenfor Gud. Ja, han er faktisk kledd i Guds egen rettferdighet, ifølge 2. Korinterbrev 5:21. Han er ikke rettferdig i seg selv, nei, det er sant. Men det er Guds rettferdighet som er blitt tilregnet ham. Det, og bare det, er det som har gjort ham skikket til å få del i de helliges arv i lyset, som det står i Kolossenserbrevet 1:12. Det er i Kristus den troende blir akseptert, Efeserbrevet 1:6. I Kristus er han så nær som Kristus er det, og like så kjær som han er det. Johannes 17:23. Før den troende kan miste den privilegierte stilling, for det er jo en veldig fin stilling vi er satt inn i av nåde, riktig et privilegium, må Kristus selv miste sin antagelse hos Gud Faderen. Og ingenting kunne være mer utenkelig enn nettopp det. Guds barn er helt og fullstendig i Kristus, Kolosserbrevet 2:10. I ham er han fullkommen skikket for himmelen. Kristi fortjeneste og den troende sikkerhet, hør, henger nøye sammen. Ikke bare er den troende i Kristus, men hør, men Kristus er i den troende. Foreningen er så fullstendig at apostelen Paulus kan si, «Den som holder seg til Herren er en ånd med ham.» 1. Korinterbrev 6:17. Ingenting kan være nærere og mer uløselig enn det å være i Kristus og være en ånd med ham. Det finnes ingen større sikkerhet enn det at en er i Kristus og har ham boende i seg. Den troendes trygghet, den troendes trygge stilling, vil vedbli og eksistere så lenge Kristus gjør det, det vil si for evig. Før vi lytter til en sang, så skal jeg komme med et salmevers som uttrykker dette med å være nær Kristus. Jeg synes det er så fint, så jeg har skrevet det på en av de første sidene i min Bibel, og der står det: «Ved min natur og min ferd, så langt fra Gud jeg sto, da kom jeg ved hans nåde nær, i kraft av Jesu blod.» Og så hør nå: «Så nær, så ganske nær til deg, mere nær ei tenkes kan, for nå du ser meg i din sønn, jeg er så nær som han.» Jeg tror inspirasjonen ligger i Efeserbrevet kapittel 2, hvor det står at vi som var fordum langt borte, vi er kommet nær til ved Kristi blod. Og vi kan stille oss et spørsmål: nær til hva? Jo, nær til Faderen, like nær Faderen som Kristus er
fordi vi er i ham. Ja, da skal vi lytte til en sang, og så skal vi etterpå se på dette som har med lemmer på legeme. Låt mig dricka i krukan av det vatten du har, sa det Jesus till kvinnan, och han fick då till svar: hur kan du som är en jude begära vatten av mig? Samaritiska är jag, och en förklaring det begär jag. Om du bara kan fatta denna gåva Gud ger, och vem den är som talar och om vatten dig ber. Du har honom i hjärtat, och det skulle så ske att du fick av det vattnet, detta levande vatten som mig världen kan ge. Så skulle vi se på dette å være lemmer på Kristi legeme. Det øyeblikket en person stoler på Herren Jesus, hva skjer så? Jo, da plasserer den hellige ånd han i Kristi legeme. Det er et annet navn for menigheten, altså Kristi legeme. Og menigheten er identisk. Det er bare to forskjellige navn. Kristus er hode, og alle troende er lemmer på dette legeme. Apostelen Paulus skriver i 1. Korinterbrev kapittel 12, vers 12: for like som legemet er ett og har mange lemmer, men alle legemets lemmer er ett legeme, enda de er mange, slik er det også med Kristus. Her har vi et enestående bruk av ordet Kristus. Det henviser ikke bare til hodet som er i himmelen, åndelig talt da. Etter Jesu oppstandelse og himmelfart så gikk jo Kristus til himmelen, og han ble da i billedlig tale hodet for menigheten, som er hans legeme. Men også lemmene på jorda og lemmene da som er i himmelen blir sett i det samme benevnelsen Kristus. Det gjelder hele legeme, både hodet, og legeme blir altså identifisert som Kristus. Dette er slående tale om hvilken enhet som finnes mellom Herren og hans egne. Altså i dette siterte kapittel, 1. Korinterbrev kapittel 12, trekker apostelen likhet mellom et menneskelig legemes lemmer og de på Kristi legeme. Han understreker at ingen lemmer er unyttig.
Alle er helt nødvendige og har en enestående rolle å fylle, og ingen skulle føle seg selvtilstrekkelig. De er alle avhengige av hver andre. Det er derfor når vi leser vår Bibel, så står det at vi har Kristi sinn. Og så står det, se hvor stor kjærlighet Faderen har vist oss. Altså, vi trenger hverandre. Vi er ikke oss selv god nok. Vi trenger fellesskapet med de andre troende. Vi skal bygge hverandre opp på vår høyhellige tro, så det er nødvendig. La oss nå anta det utenkelige, at det utenkelige skulle skje. Et lem fjerner seg selv fra legemet ved en viljesakt. Han bestemmer seg for at han ikke lenger vil høre til legemet. Dette er ganske visst besynderlig. Han ble føyd til legemet. Hvordan da? Jo, ved en guddommelig kraft. Vel, og nå skulle han altså være i stand til å fjerne seg selv fra det ved egen kraft. Nei, dette er en umulighet. Eller sett at Herren, slik noen tror da, skulle fjerne den troende fra legemet på grunn av en alvorlig synd over en lang tid. Vel, dette er ikke slik menighetens hode blir skildret i Efeserbrevet kapittel 5. Der er han sitt legemes frelser, ikke dets ødeleggere, i vers 23. Kristus, han elsker menigheten og ga seg selv for den, vers 25. Han hater ikke sitt eget kjød, men han nærer og varmer det, før og varmer det, vers 29. Herren Jesu fullkommenhet forbyr at hans legeme noen gang skulle bli ufullstendig, lemlestet eller ha amputerte lemmer. Hans egentlige mål er å ha en menighet uten flekk eller rynke eller noe slikt. Dette utelukker helt opplagt enhver form for ufullkommenhet eller tapte lemmer. Siden vi er lemmer på Kristi legeme, hva så? Jo, da er vår skjebne, hør, ett med hans skjebne. Der han er i evigheten, hør, det vil også vi være som tror på ham. Ja, hva sier Johannes 14, vers 3? Jo, der står det, og når jeg, det er Jesus som sier det, har gått bort og har gjort i stand et sted for dere. Det var jo siktet fram til Kristi himmelfartsdag, da gikk Jesus til himmelen. Og da skulle han altså berede og gjøre i stand et sted for oss. Og så sier han, når han har gjort det, så kommer jeg og skal ta dere til meg, for at også dere skal være der jeg er. Er ikke det klartale? Altså, vår skjebne, den er hans skjebne. Der han er i evigheten, der vil også de være som Faderen har gitt ham. Ja, da skal vi se på evig eller ikke evig liv. Et av de mest kjente versene i Bibelen, kjære lytter, er du sikkert enig i når jeg sier det, er Johannes evangeliet kapittel 3, 16. Jeg er sikker på at du kan sitere det utenat. I alle fall når du får hørt de første ordene, så husker du dem en gang. For så har Gud elsket verden, ikke sant? Nå kjenner du det igjen. Og at han ga sin sønn, den enbårne, for at hver den som tror på ham, ikke skal fortapes, men ha evig liv. Legg nå merke til at det står for så, ikke som det finnes i noen oversettelse, for så høyt. Vel, vel, Gud har elsket oss veldig høyt, men i og med hvis vi setter inn ordet høyt her, for så høyt, så blir det liksom satt et mål på det, så høyt og kanskje ikke lenger. Men dersom vi sier som det står her, for så kan bare den hellige ånd opplyse oss hvor høyt Gud har elsket, hvor mektig han har elsket, hvor voldsomt er det som er skjedd på Golgata når han ga sin sønn for oss. Vel, millioner har bygget sin evige skjebne på dette ubrytelige Guds løfte, at dersom de tror på hans unike sønn, så vil de ha evig liv. La oss gå til Johannes kapittel, fortsatt kapittel 3, og så se på vers 15, så ser vi at det er jo nettopp det sier der.
Det står det at hver den som tror på ham, la meg sitere det for deg på engelsk, ikke skulle fortapes, men skal ha evig liv. Altså de som tror på han skulle ikke fortapes, men ha evig liv. Hver den som tror på Kristus, forsikres her om at han ikke skal fortapes, men være i nærværende besittelse av liv som er evig. Det eier den troen, ikke sant? Her og nå, når han har sagt ja til Jesus. Tro og evigvarende liv er igjen bundet sammen i Johannes kapittel 3, vers 36, hvor det står: «Den som tror på sønnen har evig liv.» På engelsk så står det slik: «Den som tror på sønnen har evigvarende liv.» Men den som ikke vil tro på sønnen skal ikke se livet, men Guds vrede blir over ham. Hvorvidt en person skal se livet eller lide Guds evige vrede, avhenger av hvorvidt han eller henne tror på Guds sønn. Ifølge Johannes kapittel 4, vers 13 og 14, så står det slik: Jesus svarte og sa til henne, det er jo den kvinnen ved brønnen, han sier: «Vær den som drikker av dette vann blir tørst igjen, men den som drikker av det vann jeg vil gi ham, skal aldri i evighet tørste. Men det vann jeg vil gi ham, blir i ham en kilde med vann som veller fram til evig liv. Det vann som verden tilbyr gir ingen varig tilfredsstillelse», ikke sant? Men her sier Jesus at Jesus bringer de gode nyheter om frelse ved troen på ham. «Men den som drikker av det vann jeg vil gi ham», det vil si, «hver den som tror på Jesus skal aldri i evighet tørste. Han mottar et liv som aldri vil ende. Han vil aldri behøve å tørste etter det igjen, fordi han har det for evig. Han vil ha en indre kilde, ikke sant, som veller fram til evig liv. Løftet om evig liv er umiskjennelig klart, åpenbart, i Johannes evangelium, det femte kapitlet, og jeg leser vers 24 der. «Sannelig, sannelig, sier jeg dere, den som hører mitt ord, og tror han som har sendt meg, han har evig liv.» Legg merke til, han har evig liv. «Han kommer ikke til dom, men er gått over fra døden til livet.» Her innleder han løftet med «sannelig, sannelig», som for å understreke hvor sikre hans ord er. Den som tror på Jesus har evigvarende liv allerede her og nå, og som for å være sikker på å ikke bli misforstått, legger frelseren til: «Han kommer ikke til dom.» Og som det ikke skulle være nok, legger han til igjen: «men er gått over fra døden til livet.» Den Herre Jesus kunne neppe ha sagt det klarere eller sterkere enn han gjorde det i Johannes evangelium, det sjette kapitlet, vers 47. «Sannelig, sannelig, sier jeg dere, den som tror på meg har evig liv.» Eller som det står på engelsk, «den som tror på meg har evig varende liv.» Enhver som tror på Jesus har liv som er evig. Legg merke til at det ikke er noe som helst betingelse eller unntak. Nå går jeg ut fra at den vanlige lytter av dette, av disse versene her, vil få et tydelig og klart inntrykk av at evig liv er et nærværende liv, noe som man besitter her og nå, noe som er for alle som tror på den Herre Jesus Kristus. Vi kan si det slik at kremen, den ligger helt på overflaten. Den klare meningen er at troen og frelsen er uløselig knyttet sammen. De som tror er frelst for evig. Vel, hvordan er det da at noen mennesker benekter dette og lærer at den troendes sikkerhet
er betinget på noe av han selv. Dersom han gjør sånn, hvis han ikke gjør sånn, så mister han livet igjen. Først av alt så fører de som sier slikt en nok så innfløkt kamp for å vise at det evige livet ikke nødvendigvis er evig. De har rett når de poengterer at evig ikke bare viser til varigheten, men også til kvaliteten av livet. Det er mer enn en endeløs eksistens, for selv de ufrelste, vet vi, vil eksistere i all evighet borte fra Guds åsyn i en evig fortapelse. Det er Bibelens klare lære. Det er en spesiell type liv som de troende har, og det er nemlig Kristi liv, som blir meddelt den troende i omvendelsesøyeblikket. Og dette livet har ingen ufrelst person. Men det er en ting de overser, og det er varighetens aspekt ved dette livet, og tenker at man eier det bare så lenge man fortsetter å vandre i lydighet til Herrens bud. Med andre ord, når det gjelder varigheten av dette livet, så eier du det bare i nuet. Du kan ha det nå, men miste det innen den neste time. Dersom dette var sant, da skulle det hete midlertidig eller betinget liv. Det er ikke gitt oss å skille kvaliteten av evig liv fra varigheten av evig liv. Dersom jeg har mottatt Kristi liv ved tro, da eier jeg det for evig, fordi det er det det er. Det er et evig liv. Vår Herre sa jo ikke, tro på meg, så skal du få betinget liv. Han sa evig liv, og det er nettopp det han mener. Evig liv er å kjenne Kristus Jesus. Johannes evangelium kapittel 17, vers 3. Straks en person kjenner, og når jeg sier kjenner her, så må vi jo understreke, ikke bare har hørt om Kristus, og således har kunnskap om han. Nei, å ha kunnskap om Jesus, det frelser ikke. Nei, denne kunnskapen må føre til kjennskap på det personlige plan, da er man frelst. Altså, straks en person kjenner Kristus, er det umulig å bestemme seg for å ikke lenger å kjenne ham. Ordet evig betyr endeløs, uendelig. Det er brukt om Gud i 1. Timoteus 1,17, om den hellige ånd i Hebreerbrevet 9,14. Dommen over de ufrelste er evig, Markus 3,29, Hebreerbrevet 6,2. Slik også helvedes flammer er det i Judas 1,7. For løsningen som Jesus vant for oss er evig, Johannes 6,47. Og den troendes liv er evig, Johannes 6,47 det også. Ikke i noen av disse versene som jeg nå har gitt til deg, kjære lytter. Kjære lytter, ikke i noen av disse versene som inneholder ordet evig er det en eneste hint til at den kan tapes på grunn av synd. I to vers så taler apostelen Paulus om det evige liv som et håp. Og han sier først der i Titus 1,2, i håpet om evig liv, det har Gud som ikke kan lyve gitt løfte om fra evighet av. Og i Titus 3,7 sier det skriften, for at vi, rettferdiggjort ved hans nåde, skulle bli arving til det evige liv som vi håper på. Dette kunne skape et inntrykk av at man ikke kan være helt sikker før livet på jorden er slutt. For når vi i dagligdags tale bruker ordet håp, så inneholder det vanligvis et element av usikkerhet, ikke sant? Vi kjæler for en eller annen sak, men uten noe definitiv sikkerhet for at det vil bli oppfylt. Vi håper at det skal gå i orden. Det er liksom det menneskelige. Men når det gjelder Bibelen, så understreker den med all ønskelig tydelighet at det ikke er slik det forholder seg med håpet i det nye testamentet. Der beskriver det noe som er helt sikkert, fordi det er bygget på Guds løfter,
Ikke noe i hele universet er sikrere enn Guds løfter. Vi er allerede nå i besittelse av evig liv, dersom vi tror på Jesus. Men håpet som er knyttet til det har å gjøre med herlighetstilstanden i himmelen. Det kristne håpet kan ikke gjøre oss til skamme. Med takk og lov. Det står så fint i Romerbrevet 5:5. Håpet gjør ikke til skamme, for Guds kjærlighet er utøst i våre hjerter ved den hellige ånd som er oss gitt. Ja, jeg synes det er så fint det som står i Hebreerbrevet kapittel 6, vers 19 og 20. Dette har vi som et anker for sjelen, et som er trygt og fast, og når inn til det som er innenfor bak forhenget der Jesus gikk som inn som forløper for oss, han som ble ypperste prest til evig tid etter Melkisedeks vis. Herren Jesus, som er vår forløper, har allerede entret himmelen, det som her kalles innenfor forhenget. Dersom han har gått inn i forveien for oss, hva annet kan det bety enn at vi skal følge han dit? Derfor er han gått i forveien for oss, for at vi skal følge etter senere. Men det er også en annen måte ved hvilken de som taler for betinget frelse søker å forsvare sitt syn. I tillegg til å omdefinere ordet evig, prøver de også ut fra gresk grammatikk å vise at nutidsformen av verbet tro alltid betyr en vedvarende prosess. Ikke en enkelstående troshandling. Med andre ord, du må tro, og så må du fortsette med å tro, og dersom du slutter å tro, så er du ikke lenger frelst. De som sier dette bygger på en overforenklet tilnærming til grammatikken. Bøyningsformen til verbet tro i versene ovenfor sier ingenting om hvilken type handling som er involvert. Det beskriver ikke alltid en vedvarende handling. Det kan godt henvise til en enkel handling. For eksempel, Guds brød som kommer ned fra himmelen, Johannes 6:33. Guds brød altså, som kommer ned fra himmelen, beskriver inkarnasjonen, ikke sant? Det var en enkel handling. Ikke som noe som skal gjentas kontinuerlig. Den samme bøyningsformen blir brukt i uttalelser som «Salig er de døde som dør i Herren», Åpenbaringen 14:13. Og det er jo klart at det ikke kan bety «som dør og blir vev med å dø». I Johannes 3:14 bruker Jesus bildet fra kobberslangen i ørkenen. Dette synes jeg er veldig understrekende når det gjelder det vi prøver å ta fram her. Du kan lese om det dersom du ønsker det i 4. Mosebok 21, vers 6-9. Når israelittene hadde blitt bitt av giftslanger, befalte Herren Moses å lage en serafslange og løfte den opp på en stang. Når så en døende person så på slangen, ville han bli frisk. Han behøvde ikke å se og bli ved med å se på kobberslangen. Et blikk var nok. Det hadde et vedvarende resultat. Akkurat slik som et blikk brakte fysisk helbredelse, bringer utøvelsen av frelsende tro på Kristus evig frelse. Dette er hovedpunktet og kjernen i undervisningen i Johannes evangelium 4, vers 14-15. Jesus sa til den samaritanske kvinne, «Den som drikker av det vann jeg vil gi ham, skal aldri i evighet tørste.» Mente han, drikker og blir ved med å drikke? Nei, selvsagt ikke. Dersom en person måtte fortsette å drikke, så ville det si det samme som at han tørstet igjen, ikke sant? Betydningen er klar. Å drikke en gang av det livgivende vannet stiller ens tørst for evig. I dette avsnittet er det å drikke synonymt med å tro. En enkel troshandling til veie bringer en kilde med vann som veller fram til evigvarende liv.
Når Paulus sa til fangevokteren i Filippi at han skulle tro på Herren Jesus i Apostlenes gjerninger 16:31, så var det en avgjort handling, øyeblikkelig, momentant, der og da. Selvsagt, når vi sier dette, må vi ha i bakhodet at dersom en person i sannhet er født på ny, vil han ikke opphøre med å tro. Å tro på Kristus er en like nødvendighet og en vesentlig del av hans åndelige liv, som det å puste er for hans fysiske liv. Han kan ikke slutte å puste i det uendelige ved en viljes handling. Han kan heller ikke slutte å tro. For å oppsummere det Nytestamentets gjennomgående vitnesbyrd, så er det at Gud gir et liv som er evig til dem som tror på den Herre Jesus Kristus. Det finnes ingen antydning i noen av disse løftene om at dette livet kan tapes. Det er sant at det finnes noen få anvisninger som synes å tillate unntagelser, men noen få kan ikke motsi en hel mengde, og disse få, når de blir rett forstått, fornekter ikke i det hele tatt det faktum at den troende er sikker for evig. Jeg håper å demonstrere det ved det som vi skal se på litt senere i sendingene som følger. Men først så skal vi da lytte til en sang, så får vi se hvor mye vi får med, men vi skal i alle fall etter sangen se på dyktighet eller prestasjon, men nå lytter vi til en sang. Og skulle du lytte til her som ikke har mottatt Jesus Kristus, så vil jeg bare understreke, som jeg pleier å si, at det skal skje. Vær den som påkaller Herrens navn, han skal bli frelst. Gjør det, og du vil aldri angre på det. Vel, vi lytter til en sang. Vilken kjærlighet fra over frelse. Vilken nåde over nåde, himmelen blir hel. Vilken pris vår Gud betalte, da sin sønn han for oss ga. Vilken smerte var hans hjerte, da han håpet fullbrakt la oss fri. Vilken Gud har til seg valgt, hva en herre full av synd, til det høyeste han kalte, hva det Gud og Gud. Vilken under hun forvandling, er fra mørke og til lys. Vilken frihet for den fanne, som i dag nå til lys, la oss vise Gud, vise Gud, la oss vise ham på frelsen, vi er nå hans Gud, la oss vise Gud. Vilket tak det var på døden,
da forseglingen ble brutt. Hvilken glede på Maria, som fikk nyle på seg. Hvilken overveldet seier, over syndens makt han vant. Hvilken trygghet vi nå eier, som i Jesus vi fant. La oss prise Gud. La oss prise ham for frelsen i ære og hans ord. La oss prise Gud, prise Gud. La oss prise ham med lovsang i ære. Ja, da skal vi se på dyktighet eller prestasjon. Det finnes forbausende mange skriftsteder som forsikrer oss at Gud er mektig til å frelse og bevare oss like til enden. Men de som tror på at man er frelst, for å si det slik, på prøve, altså ting kan skje underveis, og så faller vi fra, så må vi bli frelst på ny og født på ny igjen, vil frarøve de deres kostlighet ved å si at fordi han kan gjøre det, så er det ikke det samme at han vil gjøre det. Bare fordi han er i stand til å hjelpe de som blir frelst, garanterer det ikke at han vil gjøre det. Det faktum at han er i stand til å legge alle ting under seg, så er det ikke sikkert at han allikevel vil gjøre det, at det vil skje, at han vil legge alle ting under seg. Vel, og videre så kan du høre de sier, ja, det er ingenting å engste seg for alle vers som taler om han, altså Herrens mulighet til å frelse eller til å bevare evig. Så finnes det altså andre vers som gjør krav på at våre gjerninger må til for å bevare oss. Vel, vi skal se på noen enkelte uttrykk som jeg tror vil sette disse ting på plass. I 2. Timoteus kapittel 1, vers 12, så uttrykker Paulus sin overbevisning om at Herren var mektig til å ta vare på det som han hadde overgitt til Herren, inntil dagen kommer. Der står det, «Jeg vet hvem jeg tror på, og jeg er viss på at han er mektig til å bevare den skatt som er betrodd meg, til dagen kommer. Som er betrodd meg, på gresk, min betroelse. Det kan også oversettes den som, eller det som jeg har betrodd han, det som er overlatt til Herren. Herren var mektig, men vil han gjøre det? Ja, helt sikkert. Apostlen hadde ingen tvil. Han sa, Herren skal fri meg fra all ond gjerning og frelse meg inn i sitt himmelske rike. Hebreerbrevet sier triumferende, og dette verset det liker jeg, for det ligger noe meget skjult til stede i det. Derfor kan han, altså det er Herren, også fullkommen frelse dem som kommer til Gud ved Jesus, altså ved ham, da han, altså Jesus, alltid lever til å gå i forbønn for dem. Så Jesu forbønnstjeneste i himmelen for de troende garanterer dem en fullkommen frelse. Hans nærværende forbønnstjeneste altså fører til og garanterer for at hans evne og hans mulighet vil bli virkeliggjort, og resultatet vil bli fullbyrdet og fullendt. Men dersom ikke dette skulle være nok, kan det legges til en garanti. Og et guddommelig løfte, han som begynte en god gjerning i dere, vil fullføre den inntil Jesu Kristi dag. Filippenserbrevet 1:6. De som tror at frelsen er knyttet til visse betingelser har lignende argumenter angående vers som for eksempel Johannes evangelium kapittel 6 vers 39-40. Jeg leser versene.
Og dette er hans vilje som har sendt meg, at jeg ikke skal miste noe av alt det han har gitt meg, men oppreise det på den siste dag. For dette er min fars vilje, at hver den som ser sønnen og tror på ham, skal ha evig liv, og jeg skal oppreise han på den siste dag. De sier, «Å ja, Guds vilje er at ingen av dem som han gir til sønnen skal fortapes, men det betyr ikke at alle vil bli frelst. Gud vil ikke at noen skal gå fortapt, 2. Peters brev 3:9, men vi vet at mange går fortapt.» La meg bare komme med en liten innskytelse her ifølge 2. Peters brev 3:9, hvor det står «vil», kan det også oversettes «er ikke interessert i» at noen skal gå fortapt. Altså, Gud er ikke interessert i det. Eller du kan også oversette «og Gud ønsker ikke at noen skal gå fortapt». Så dette med «Gud vil ikke» kan leses på en litt annen måte, altså. Gud ønsker ikke, det er ikke hans ønske, men vi vet jo som sagt at mange går fortapt. Vel, vel, argumentet er feilaktig, synes jeg. Det er Guds vilje at sønnen ikke skal miste en eneste av dem som faderen har gitt til ham. Det er Guds vilje. Og den Herre Jesus skal oppreise dem på den siste dag. Sønnen gjør alltid det som er til behag for faderen, ifølge Johannes 8, 29. Hva som helst faderen gir sønnen oppdrag om å gjøre, vil bli fullført. Kan du være ganske sikker på. Det betyr at ingen av dem som Gud ga til Kristus vil gå tapt. De vil alle se ham, vil tro på ham, vil ha evigvarende liv, og vil bli oppreist på den siste dag. Men Gud, som er mektig til å verne om dere, står det i Judas brev vers 24, om dere så dere ikke snubler, og til å, hør så flott, og til å stille dere ulastelig fram for sin herlighet i fryd. Men betyr det at han vil gjøre det? Paulus bringer vår tanke til ro med den forsikring at Jesus Kristus, han skal også styrke dere inn til enden, så dere må være ulastelig på vår Herre Jesu Kristi dag. 1. Korinterbrev 1,8. Vår herliggjorte Herre er mektig til å bevare, frelse, utfri og hjelpe dem som blir frelst. Og i alle disse situasjoner er hans mulighet tilsvarende hans verks fullkommenhet. Det faktum at han er mektig inkluderer at han vil gjøre det. Og så vil vi se litt på her visshet eller uvisshet. En overmåte stor majoritet av det Nye Testamentets skrifter gir alle dem som virkelig er blitt født på ny en full visshet at de vil nå himmelen til slutt. Det er den hellige skrifts bestemte hensikt å gi Guds barn en fullstendig tillit når de en gang har mottatt frelsen som Guds frie gave ved troen på Jesus Kristus, så er de sikre på å nå Faderhuset. Dette er selve kjernen i evangeliet. Det er Guds nåde som er åpenbart. Tenk, vi er, som det står i Efeserbrevet kapittel 2, vers 10, en oversetter det slik, at vi er hans arbeidsresultat, hans verk, hans mesterverk, i Kristus Jesus. Halleluja. For det første er det mange ufeilbare og sikre løfter som sier at hver den som mottar Jesus Kristus som Herre og Frelser er gjenfødt, rettferdiggjort og forlikt. Han eller henne vil ikke bli fordømt, men er gått over fra døden til livet. Det er også mange skriftavsnitt hvor Herren Jesus eller apostlene taler om sikkerhet, om de troendes fremtid, for eksempel Lukas 15, om sønnen som var tapt, men ble funnet, vers 11-32, sier frelseren. På samme måte, sier jeg dere, blir det glede blant Guds engler over en synder som omvender seg, Lukas 15, 10.
Så snart en synder har vendt om, så bryter himmelen ut i stor glede. Lovprisningen er ikke knyttet til noe framtidig som skal forsikre englene om at den omvendte vil oppfylle visse forpliktelser, dersom hans evige liv er avhengig av noe som han må gjøre, da ville begeistringen ha vært for tidlig. Et annet sted gir frelseren disiplene en garanti at han skulle gå for å gjøre i stand et sted for dem i Faderhuset, og at de skulle være der sammen med ham, Johannes 14,3. Han sier, «For jeg lever, og dere skal leve», i Johannes 14,19. Et klart løfte med en framtidig velsignelse. Dette løftet var ikke knyttet til noen betingelser av dem som gjaldt deres ferdigheter eller talenter. Det var ingen tvil i apostelen Paulus sitt sinn at dette evige hjem, som er himmelen, han sier, «Da skal jeg kjenne fullt ut, like som jeg selv er fullt ut kjent.» 1. Korinterbrev 13, vers 12. Han kjente til at han og korinterne alle vil bli forvandlet, det vil si, de skulle motta herlighetslegeme, kapittel 15 i 1. Korinterbrev, vers 51-52. Han talte på vegne av alle de forløste, og så sa han, «Vi vet jo at om det telt vi lever i på jorden blir brutt ned, så har vi en bygning som er av Gud, et hus som ikke er gjort med hender, evig i himmelen.» 2. Korinterbrev, kapittel 5, vers 1. Uten noen betingelser knyttet til, han uttrykker tillitsfullt at når de vil være borte fra legeme, ville de være hjemme hos Herren. 2. Korinterbrev, 5:5. Selv om han skulle oppleve å lide disiplin i mellomtiden. Når han skrev til menigheten i Filippi, sa han, «For meg er døden en vinning.» Filippenserbrevet 1:21. Så var det ingen påstand om at dette var betinget av hans trofaste arbeid. Glad og fornøyd oppmuntret han dem med visshet om at Herren Jesus vil forvandle vårt fornedringslegeme og gjøre det likt med sitt herlighetslegeme ved den kraft han har til også å legge alle ting under seg. Filippenserbrevet 3:21. Men han sa ikke, dersom du holder ut til enden, så skal du få lov å bli forvandlet, og så videre. Nei, hvordan kunne han love kolossenserne at de skulle åpenbares med Herren i herlighet, i Kolossenserbrevet 3:4, dersom de alltid måtte adlyde Herrens bud for å være sikker? Hvordan kunne han da vite det? Paulus trodde tydeligvis på evig sikkerhet, for han forventet å være i himmelen og regnet også med at tessalonikerne skulle også være der. For han sier til dem, «Hvem er vårt håp, vår glede, vår hederskrans, om ikke nettopp dere, når vi står for vår Herre Jesus i hans komme?» 1. Tess 2:19. Han sa ikke, «Men du og jeg må fortsette å tro», for han visste at de ville. I hans forventning til Herrens komme sier han, «Så skal vi for alltid være sammen med Herren.» 1. Tessalonikerbrevet, kapittel 4, vers 17. Og videre i 2. Tessalonikerbrev, kapittel 1, vers 7, forsikrer han de hellige om en betingelsesløs hvile når Herren Jesus åpenbarer seg fra himmelen med sine maktsengler. Ved slutten av hans liv, når det fortsatt var mulig for han å mislykkes, sa han, «Jeg har stridd den gode strid, fullendt løpet, bevaret troen. Så ligger nå rettferdighetens krans rede for meg, den som Herren, den rettferdige dommer, skal gi meg på den dag. Ja, ikke bare meg, men alle som har elsket hans komme.» Han stolte ikke på sin egen styrke, men visste at Herren skal fri meg fra all ond gjerning og frelse meg inn i sitt himmelske rike. Han være æren i all evighet. Amen. 2. Tim 4:18.
Vel, da skal vi snart runde av denne sendingen, men vil ta med at Peter, han trodde også på evig sikkerhet. Han skrev om den nåde som de troende ville motta ved Jesu Kristi åpenbarelse i 1. Peters brev 1.13. Ordene «viss», «dersom» og «om» og «men» var ikke en del av setningen, og det må man si takk og lov for. Han visste at når Kristi herlighet ble åpenbart, ville de lidende troende juble i glede. 1. Peter 4.13. Hvordan kunne han tro det dersom deres eventuelt sluttfrelse var beroende av noen deltagelse fra deres side? Han og hans medtroende ventet etter hans løfter, nye himler og en ny jord, hvor rettferdighet bor. 2. Peters brev 3.13. Han kunne ikke si dette dersom han trodde på betinget frelse. Til slutt, apostelen Johannes ga leserne sine en ubeskrivelig sikkerhet. Der står det så triumferende: «Vi vet at når han åpenbares, da skal vi bli ham like, for vi skal se ham som han er.» 1. Johannes brev 3.2. Det er en ukvalifisert sikkerhet for alle Guds barn. Det er ikke rart at Guds folk i århundrer har hvilt i sikkerheten på himmelen på bakgrunn av Kristi gjerning alene, og ikke på uforutsigbar uvisshet og tvilsom prestasjon fra vår side. Det er bare når frelsen er av nåde, kjære venner, ved tro og skilt fra all gjerningsvesen, at en person kan være trygg på evig sikkerhet. Det øyeblikk du eller jeg knytter lovbestemte betingelser som må bli fullført av den troende, er sikkerheten umulig. For du og jeg, vi kan ikke vite om han eller henne vil fullføre betingelsen godt nok. Vel, da vil jeg, Ivar Helmersen, hermed takke for meg ved denne sendingen. Vi hadde kanskje hatt plass til mer i denne sendingen, men det vi skal ta for oss neste sending, dersom Herren har drøyet med sitt kommepleie å si, og jeg synes vi må si det, for vi vet jo ingenting om morgendagen i så måte, men en ting vi vet sikkert, det er at Herren Jesus kommer. Men det kan skje ting som gjør at den enkelte av oss må vandre en for en. Ved Guds nåde så skal vi altså neste sending se på det som har med nederlag eller frafall å gjøre. Og det er litt omfattende, så jeg tror hele neste sending vil gå med til det. Og derfor så vil jeg ikke ta noe av det nå, og så fortsette neste gang. Det er bedre at vi begynner på det da. Så derfor så stanser vi denne gang. Vel, vi lytter til en sang. Jesus dekket haret vår for de hellige på jord, og han byder hver og en til denne fest. Mer enn manna bydes der, all vår trang han fyller her, og vår herlig opp og være Jesu gjest. Kom til mot i Herren kaller, smak og se. O, hvor herlig allting er ved Jesu bo. Han som gjorde vin av vann, skapte brud i ørkenen sand, mett av hungrige ennu med livets hadde gått ut og fiske inte fått, sorgfullt i betraktet sine bonde gang. Jesus kom og han den bød, både
stekte fisk og brød. Sådan er han, letter alltid sine barn. Kom til mot i Herren kalla, smak og se. Å, hvor herlig allting er ved Jesu ro. Han som gjorde vin av vann, skapte brød i ørkenens sand. Mettar hungrige en uvelivet sol. For den tørstige som ber, Jesus livets kilde er. Men den beste vin han har dog hjem til sist. Han utdeler livets brød i Egyptens hungers nød. Kom og kom, han tilfredsstiller hjertet vis. Kom til mot i Herren kaller, smak og se. Å, hvor herlig allting er ved Jesu blod. Han som gjorde vin av vann, skapte brød i ørkenens sand. Mett av hungrige, ennu med livets sol. Oh,
From darkest night.